bist du auch. Ist so gut den Mot enden. Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny video. I dag hele familien her i en bobil. Og dere skal få være med oss på bobilferie i et døgn. Det har gått bra så langt, vi har vært her i 3 dager. Vi har det, ikke sant? Mm. Ja. Vi bor i turtøy, som dere ser. Så i dag skal vi blant annet gå på tur og kjøre litt og flytte fra et veldig fint sted som vi har bobilen vår nå. Så det er bare å følge med videre. Bevege oss ned igjen. Drumstick er ikke nede. Nei, Lina tar drumstick mens hun går. Det som er så kult i Nord-Norge er at du har liksom strender der, og så har du høyfjell der samtidig. Wow! Det er jo kult. Fantastisk! Det er det sur, det. Det er så kjøst. Høyfjell. Lite stopp på denne sjukt fine doen her. Ok, så nå har vi tatt oss en pause. For å strekke på beina, så trenger pappa en kaffekopp. Og det som er så kjekt med bobil, er at vi har jo alt vi trenger for en stopp, så det er jo bare å kjøre inn langs veien, liksom. Men det er vel da fint utsikt. Så kan pappa koke seg en kaffekopp. Akkurat som han vil. Han kan til og med ta seg en liten lur i senga si. Så har man alle tingene sine tilgjengelig. Ok, i forbindelse med pausen vår tenkte jeg å ta en liten tour av bobilen. Så først, du kommer jo inn her. Her er det egentlig en trapp som man kan kjøre ut. Og her har vi skoene våre og sånn, ikke sant? Og senga mi er rett her. Nå filmer jeg ned på senga mi da. Det er Svein som har kamera. Vis utsikt da. Ja, og så baggen din inn ut der. Og jo, jeg har utsikt fra senga min. Sikkert fin utsikt. Ja, se her da. Nå kunne jeg sove her og sett ut. Men... ja, nå må du gå litt inn. Så tar vi Svein i overkøya her. Du tar en rap. Ja, ikke noe mer å si om det, egentlig. Er du sånn helt oppe i fjesen min? Det er superklart. Ja. Her har vi badet. Det bruker vi egentlig ikke så veldig mye. Jeg foretrekker å heller gå på et sånt stort bad på campingplassen, liksom. Men det går jo an å børste tennene her og sånn. Og resten av familien dusjer her, men jeg dusjer på campingplassen, ja. Så har vi kjøkkenet. Her har vi vask. Hvor vi vasker opp og drikker vann. Og så har vi egentlig bare brukt dette her til å koke vann til forskjellige ting. Og her er liksom fellesarealet. Her har vi et skap der med klærne våre i. Og det er litt trangt her. Ja, tidligere skap da. Og her sitter jo vi når vi kjører. Men det er egentlig senga til Lina også. Senga til mamma og pappa er her oppe. Den er jo kneppet opp når vi kjører.
Oi, da må vi se hvis ikke du vil nå. Så her er det en dobbeltseng slash hems. Og så med vinduet ut der da. Det var hele bobilen. Før vi har det vi trenger. Vi er veldig fornøyd. Det er veldig deilig å kjøre rundt med hele huset ditt. Kjøleskapet viser kjøleskapet. Mamma hadde veldig lyst til å vise kjøleskapet også, for det var her nemlig. Ja. Mye godteri og frokost. Nå har vi fryser her da. Det blir kaldt nå. Ja, vi har sjokolade i fryset. Ja, den ble det i landet. Den var kanskje... Der ble den. Nei, landet ikke. Greit. Ok, så nå har vi kommet til et lite sted som heter Nyksund, og det var ikke lov til å kjøre over dit med bobil, over den moloen der. Så vi har slått oss ned her, og så skal vi gå til der vi skal spise middag. Se på det søte lille stedet der. Ok, så nå har jeg bestilt Valby, som blir skikkelig spennende, og så er det så svær den her. Ok, oppdatering. Jeg likte Valby veldig godt. Smakte mye mer kjøtt enn jeg trodde. Og nå er jeg tilbake til bobilen. Jeg og mamma har tatt en runde her i Nyksund. Hvor det var veldig koselig og fint og lite. Så nå har vi slått oss ned her og spiser oss her. Og en kopp kaffe. An uptown girl without a single care in the whole wide world. Vi har kommet oss fram på en ny campingplass. Og nå skal vi dra på badetur. Det er bare jeg som skal bade da. Er det dessverre ikke helt midnattssol i dag, siden det er skyer. Men klokka er 10:30, og det er jo sånn dere ser sol. Og det synes jeg er veldig kult. Det er bare kult at det aldri blir mørkere enn det her. Det bare er lyst absolutt hele tiden. Trenger ikke tenke på at det er mørkt og at man trenger lys inne og sånn. Så det er kult. Så jeg og mamma er fortsatt på kveldstur etter badet. Det er veldig fint. Det er et dyr der nede som vi aldri har sett før, ikke skjønner hva det er. Hva var det? Det lagde en så rar lyd da. Ja. Og så så du en hvit ring, brunt som et ekorn, mindre enn et ekorn, og svart, litt svart på halen også. Kommenter under hvis du vet hva det er. Ok, klokka er 12. Og vi nærmer oss endelig campingplassen igjen. Det har blitt sånn 6 timer tur i dag, så det skal bli godt å legge seg, tror jeg. Vi er tilbake hjem, kjære hjem. Etter en litt lengre badetur enn planlagt. Så må man lage kveldsmat til oss. Så nå skal vi ta kveldsstille her. Da går vi bort til et litt større bad, selv om vi har jo bad i bobilen, men det er litt vanskelig å vaske ansiktet der. Man kan liksom ikke snu seg rundt på badet engang. Jeg liker veldig godt engelsken på dette skiltet. Så nå... Kamera og filmer. Så nå børste jeg og svær antenne her, så jeg tenkte egentlig å bare ta outroen her. Klokka er sånn 12:30. Ja, og vi skal legge oss. Det har vært en veldig fin dag. Det har skjedd veldig mye. Ja, jeg håper dere synes det har vært gøy å følge med på. Husk å like videoen hvis dere liker sånne her videoer, og kommenter. Husk også å abonnere på kanalen vår, da blir vi veldig glad. Og så snakkes vi i neste video. Ha det!
your scent, your touch, it's all I dream.